I'm reloaded. I don't think so. The second sound is lower than the first. Kjempebra! Takk, takk. Det jo veldig fristende da, når man vet at du har bodd hos Michael Jackson, og spørre hvilke av disse trinnene har du lært av han? Det meste jeg selv lært, egentlig. Ja? Men fått noe råd har jeg fått. Hva slags råd da? Blant annet å bare generelt føle musikken og ikke telle da, men heller føle rytmen i musikken. På hvilken måte vil du si at Michael Jackson har inspirert deg som artist av den artisten du nå? På alle måter egentlig. Han grunnen til at jeg gjør det jeg gjør i dag. Som å jobbe med musikk og dans, og på alle måter. Holder dere fortsatt kontakten da? Ja, det gjør vi. Alle lurer jo på om han kommer med noen ny plate snart da. Ja, det får følge med. Jeg skal love det kommer nå. Jeg vet at du har med noe til Stine. Det jo tross alt Stine det handler om i dag. Har klart 24 000. Ja. Jeg tok med en liten bilde av Michael. Med epigraf. Åh, oh, ja. Som jeg håper du liker. Ja. Vær så god. Tusen takk. Åh, det forsvant du. Ok.